I denne samtalen så ønsker vi å oppdatere næringslivet på et tema som er aktuelt for mange av oss, nemlig digitalisering og ny teknologi for økt lønnsomhet. Og til å snakke om dette temaet så har vi fått besøk av deg, Sondre, som er manager i regnskap. Vil du først presentere deg selv og hva du jobber med? Det kan jeg, Frode. Jeg heter jo da Sondre Handland. Jeg jobber som salgsansvarlig i BDO Regnskap Stor-Oslo. Jeg kom inn dørene her i BDO høsten 2018, da som regnskapskonsulent. Jeg gikk så over til BDO Digital høsten 2019, og har siden juni 2020 sittet som salgsansvarlig i BDO Regnskap. Så du kan si en veldig variert karriere, og ikke minst spennende karriere i BDO så langt. Ja, så nå ser jeg på hva liker du å gjøre utenom jobb da? Jeg er jo en gammel skiløper, så jeg har jo brukt mye av min oppvekst til langrenn. Nå for tida så løper jeg litt, og kjøpte også leilighet i mai, så jeg har jo brukt noen måneder nå på å totalrenovere den leiligheten. Så nå har vi endelig flyttet inn i ny leilighet, og nå er fokuset kanskje litt mer på å møte litt venner og opprettholde formen da. Så det er busy hver dag, men du er jo en del av BDO Regnskap i Norge. Dere er til stede på de aller fleste kontorer i hele landet. Hva kompetanse kan du si BDO Regnskap har, og hva bistår dere i hovedsak næringslivet med? Interessant spørsmål. Kompetansen vår, den strekker oss jo ifra ordinær regnskapsføring. Da tenker vi sant, avstemming, bokføring, moms, rapportering, årsregnskap, etc. etc. Eller brød- og melkeleveranse, som jeg liker å kalle det, til et bredt spekter av digitale tjenester. Vi har løsninger innenfor ERP, innenfor digital rådgivning. Vi har støttesystemer, det kan være CRM-systemer, HRM-systemer. Vi har egen avdeling på Business Analytics. Det går på strukturering, visualisering av data. Og så har du hele limet her da, med at vi har et eget IT-utviklingsteam nasjonalt, som jobber med å sy sammen systemporteføljene til våre kunder. Kundene finnes i alle mulige bransjer, i alle mulige størrelser, både da nasjonalt innad i Norge, men også kunder som har internasjonal tilstedeværelse. Du har jobbet som rådgiver for mange små og mellomstore bedrifter, men ja, på tvers av bransjer, men hvor langt vil du si disse har kommet når det gjelder digitalisering av økonomifunksjonen? Jeg er jo veldig privilegiert i den jobben jeg har. Jeg møter veldig mange spennende bedrifter. Store bedrifter, små bedrifter i alle ulike bransjer, alle med egne behov og utfordringer. Og det jeg opplever når det gjelder digitalisering er at veldig mange har digitalisert. De har et ønske om å gjøre det, og de ønsker å investere i det. Det jeg likevel opplever er at fellesnevneren er at flertallet har veldig mye å gå på, at de har ikke utnyttet de mulighetene, det potensialet som ligger i digitalisering. Og med det mener jeg at her føler jeg at vi kan da dele opp bedriftene i to. Du har de bedriftene som har veldig mange manuelle prosesser. De har gamle systemer og utsette digitalisering. De er happy med den løsningen de har, og ser ikke helt behovet. Jeg liker å kalle det, de er uvitende misfornøyd. Og så har du alternativ 2, det er da gjerne bedrifter som for ukritisk hopper på systemer og løsninger uten å tenke på helheten. Hva er det som er best for meg, min bedrift, mine ansatte, hva dekker mine behov i dag og for fremtiden. Og her kan vi spille det litt videre, at den gruppe 2, de tror veldig ofte at det med digitalisering handler utelukkende om systemer, og at de ofte glemmer prosesser,
og bruke adaptasjon. Det her er stort. Så, hva skal jeg si? Mange har kommet langt, men jeg tror utrolig mange har mye å gå på for å utnytte potensialet. Ja, så er jo mange bedrifter opptatt av at det er en investering og en høy kostnad. Men digitalisering kan også forbedre lønnsomheten og skape mer fornøyde ansatte og kunder. Absolutt. Kan du nevne eksempler på verdier som digitalisering av økonomifunksjonen kan tilføre næringslivet? Og nå er du også inn på liksom kjernen av det er på en måte grunnen til at du står opp og går opp på jobb hver dag. Det er dette her som er så gøy, at du får feedback fra kundene som sier at nå, Sondre, nå har jeg digitalisert bort 70% av min stilling. Jeg kan nå være den daglige lederen jeg skal være. Jeg kan hente datteren min i barnehagen. Vi har automatisert, digitalisert bort flere årsverk. Og det å ta i bruk digitale verktøy, så sparer du tid, du fjerner manuelle oppgaver. Faren for dobbeltregistrering, feil. Det gjør at de ansatte kan bruke tida si og kompetansen sin på det de er best på. Så har du også det økonomiske perspektivet her, med bedre beslutningsgrunnlag. Du kan gå ifra å være reaktiv til proaktiv. Du kan finne ut hvilke kunder er det jeg tjener penger på, hvilke produkter taper jeg penger på, og hele veien bruke kompetansen din til kjernevirksomheten. Og summen av det her med mer fornøyde ansatte, bedre økonomi, muliggjør innovasjon og vekst. Du blir mer attraktiv for investorer, som igjen følger til at du tiltrekker deg flinkere folk. Det er jo også en viktig verdi. Og så videre. Så her er en sånn evig runddans, evig positiv runddans. Så nevnte du også at det er mange systemleverandører og mange systemer å velge i midler. Hva er viktig å tenke på når man skal velge et nytt ERP-system? Du toucher jo innom noe veldig viktig her, det er jo at det finnes mange muligheter å møte med drifter der de ikke helt vet hva de skal gjøre. Og grunnen til at ERP-system er så viktig, er at det for veldig, veldig mange med drifter er hjertet eller kjernen i systemløsningen til bedriften. Og det kritiske elementet her, for det å bytte et ERP-system, det gjør du ikke hvert år, det gjør du ikke annet hvert år, det gjør du ikke hvert tre år, det gjør det kanskje hvert syvende år, hvert tiende år, hvert 15 år, fordi det koster penger, det koster ressurser, det koster tid, og så ikke minst så koster det mye av organisasjonen, kulturen, brukeradaptasjonen, og sist nevnte her tror jeg veldig mange glemmer i ligningen. Og så er det slik at bransjer har ulike behov, men hvordan kan en på en best mulig måte gjennomføre en slik prosess? Igjen her, det er jo, hva skal jeg si, det er ikke et enkelt svar på det spørsmålet der. Jeg tenker at det viktigste og steg nummer en er at bedriften erkjenner at her har de et behov, det finnes muligheter for digitalisering, effektivisering. Så jeg vil liksom nærmest komme med en oppfordring til alle som sitter og hører på her. Om du er daglig leder, økonomiansvarlig, sett deg ned og finn ut hvor mye tid bruker du og dine ansatte, din organisasjon, på manuelle oppgaver, repetitive oppgaver. Hvordan lager du ansatt opplysningene? Excel-ark er jo et ord du hører veldig ofte. Gule post-it-lapper. Og søk råd. Enten internt i IT-avdelingen din, eller eksternt. Og måten vi har løst det her på IBDO, det kan jo da være via digital rådgivning, der man går inn og blir bedre kjent med kunden, kundens IT-systemer, arkitektur, prosesser, og basert på det blir bedre kjent med kunden, kundens behov, og hvor kunden vil videre, og kommer da med anbefalinger på hvordan de kan løse det systemtekniske i dag og for fremtiden. Og
Her igjen også tror jeg det er viktig å presisere at det trenger ikke å være så komplisert. Det høres kanskje litt omfattende ut det her, men dette her mener jeg at er noe som alle bedrifter kan gjøre, alle størrelser, alle bransjer. Men du må starte med at du må erkjenne at her er det et behov. Og du har allerede gitt noen råd, men kan du oppsummere i forhold til råd som virksomheter kan få i forhold til å gjennomføre innføre ny teknologi og digitalisering? Tips nummer 1. Fokuser på kjernevirksomheten din. Du skal ikke bruke mye tid på manuelle, repetitive oppgaver. Dette her kan vi og bør vi digitalisere bort. Punkt nummer 2. Ha et bevisst forhold til målbildet. Hvor er du i dag, og hvor skal du i fremtiden? Og med digitalisering så kan du tette det gapet. Punkt nummer 3. Du må tørre å gjøre endringer, og du må tørre å spørre om hjelp. Da må jeg si tusen takk, Sondre, for at du har gjort oss litt mer à jour i dag. Takk for det.